det er ikke noe hodeskjerf i Koranen. Forfatteren, Firas al-Munir. Målet med denne boken er å bevise at den hellige Koranen aldri krevde at kvinner skulle dekke til hodet, slik de tradisjonelle juristene hadde fabrikkert. Siden Koranen forbyr en troende å ta noe annet enn Koranen som en religiøs kilde, som jeg beviste i en annen bok, Koranen forbyr å betrakte profetens oppførsel som lov, hva er kroppsdelene som en troende kvinne bør dekke? Dette spørsmålet har blitt behandlet i mer enn en sura i Koranen. Noen ganger finner du en sura der kroppsdelene til en kvinne foretrakk å være dekket, og noen ganger bare det som må dekkes. La oss starte med sura An-Nur. Vi tok ned og påla denne suraen. Dessuten brakte vi ned mirakuløse vers i den med det mål at du kan meditere. 1. Sura An-Nur. Uttrykket «vi brakte ned» kom i flertallsform fordi det er ordtaket til det øverste himmelske rådgivende rådet, som blant dets spesialiseringer er saker relatert til universets fysiske lover. Fra dette aspektet representerer det de høyest mulige evnene til mennesker når de en dag når de høyeste nivåene av vitenskapelig utvikling. Ifølge den koraniske sjargongen, gjør det merkbart å få ned tingen som opprinnelig tilhørte metafysikk. Å bruke det på konteksten til disse versene forteller oss at når en person studerer resultatene av å implementere de seksuelle budene fra Koranen, kan han oppdage egnetheten til disse budene til den seksuelle virkelighetens natur. Forutsatt at midlene er vitenskapelig avanserte nok. Det er det jeg forklarte i detalj tidligere på YouTube. Å bringe ned er ikke rettet mot en spesifikk gruppe, slik det vises i følgende vers. Vi tok ned jern, som gir folk stor styrke og fordeler. 25. Sura al-Hadid. Det øverste rådgivende rådet har latt jern eksistere på jorden i dens oppfattede fysiske form og ikke bare som en energi vi ikke ser slik at folk kan oppdage og utnytte dette metallet. Siden å bringe jernet ned, ikke retter seg mot en bestemt gruppe, forblir verbet her urettet. Av samme grunn ble uttrykket, vi tok ned denne suraen, nevnt i det første verset av sura An-Nur for å beskrive suraen generelt. Det betyr at alle vil forstå meningen med denne suraen, enten de er troende eller vantro. Imidlertid møter vi i følgende vers av samme sura med det samme verbet rettet som følger, vi kommer ned, utvilsomme vers. 34. Sura An-Nur. Verbet kom denne gangen spesifikt til de troende siden alle versene mellom det første verset og dette verset er bud rettet mot fellesskapet av troende fordi bare de som tror at disse versene kommer fra deres Herre vil implementere dem. Så kom følgende vers. Vi tok ned utvilsomme vers. 46. Igjen, verbet her er ikke rettet for de versene før er fri for bud og snakker om universets fysiske lover, som ikke er rettet mot en bestemt gruppe mennesker. Det er verdt å merke seg at adjektivet utvilsomt og adjektivet mirakuløse, som ble nevnt i de forrige versene, begge er på det arabiske språket avledet fra en språklig rot, som er klarhet, bortsett fra at den første består av 6 bokstaver og den andre av 5. På Koranens språk betyr klarhet i det første adjektivet klarhet i virkeligheten, mens i det andre betyr klarhet i kilden. Virkelighetens klarhet i det første adjektivet bekreftet at attributtet er ekte 100%. Det vil si at det ikke er en metafor eller en relativ betydning. Det er det jeg kaller det mettede adjektivet, for eksempel, Moses sa, Farao, jeg er et sendebud fra verdens herre, så han kastet staven sin, og så var det en utvilsom slange. 104, 107, Sura al-A'raf. Alle som så denne slangen var ikke i tvil om at det var en ekte slange 100%. På den annen side representerer denne slangen et mirakel, og derfor er Moses en budbringer i kontakt med det himmelske riket. Det var det andre adjektivets oppgave som klassifiserte slangens mirakel blant de 9 miraklene til Moses. Vi ga Moses 9 mirakuløse tegn. 101, Sura al-Isra. Klarheten til kilden i det andre adjektivet betyr klarheten av å tilhøre himmelens verden, og representerer derfor et guddommelig mirakel. Av samme grunn beskrives de tidligere versene i Sura An-Nur som udiskutable fordi vi kan forstå betydningen deres med 100% sikkerhet når vi lar Koranen forklare seg selv, slik vi gjør i denne boken, med denne presise metodikken. Koranen er i prinsippet sterkt imot å pålegge mennesker religiøse bud med makt.
Staten har for eksempel ikke rett til å tvinge innbyggerne til å be, faste eller gjøre noe lignende. Derfor betraktet ikke Koranen bønn eller faste som en forpliktelse. Imidlertid representerer spesifikke emner religiøse befalinger, derfor er det meningen at den som holder seg til dem skal søke Guds tilfredsstillelse i det hinsidige. På samme tid, hvis han bryter dem, vil hans straff være i det hinsidige og av staten. For eksempel deler den islamske domstolen ut arven i henhold til Koranens lover når avdøde ikke etterlater seg testamentet. Derfor kalte Koranen arveretten en forpliktelse fra Gud. Hvis han har søsken, så får moren en sjettedel. En forpliktelse fra Gud. 11. Sura an-Nisa. Koranen definerer også med giften som en forpliktelse fordi en mann lover en kvinne at han vil overlevere den til henne som en gave ved ekteskap. Men hvis han ikke holder løftet, kan kvinnen sende inn en klage i retten, hvis du skiller deg fra dem, før forspill og etter at du har pålagt deg selv en forpliktelse i deres favør. 237, Sura al-Baqarah. Av samme grunn er ordet pålagt nevnt i det første verset av Sura an-Nur fordi budene nevnt i denne suraen skal pålegges mennesker av staten. Det er urimelig å la en person gå nedover gaten helt naken under barnas blikk. Derfor, etter det første verset, begynner sura umiddelbart med rettslige kjennelser, utro kvinn, og som har seksuell omgang med henne, pisk hver av dem 100 piskeslag. 2. Sura al-Nur. Ordene, påtvinge, og plikt, er avledet fra den samme språklige roten på arabisk. Hvis vi vender oss til det 30. verset, finner vi at talen har endret seg til en annen form, som begynte med ordet, si. Det er ikke nok å foreslå en lov som straffer å se på de som ikke ønsker å bli sett når de er i en pinlig situasjon, det må også være moralsk oppdragelse. Det er derfor Koranen alltid adresserer ordet, fortell, til budbringen Muhammed for å få ham til å forstå at disse budene ikke er nok for deg til å behandle dem som om du bare var en informant, så du sier dem til folk en gang. Det ville imidlertid være nyttig om du også behandlet dem som lærere og forkynnere. Derfor bør enhver predikant gjenta disse budene til de troende. Når det gjelder uttrykket, be de troende å senke seg fra deres visuelle oppfatning, vil Senkings handlingen her bli nevnt med stemmen i 2 tilfeller, gjør tun målrettet, og senk fra stemmen din. 19. Sura Luqman. Her er handlingen å senke ledsaget av preposisjonen fra. De som senker stemmen i Guds sendebuds nærvær. 3. Sura al-Hujurat. Mens her er handlingen å senke ikke ledsaget av preposisjonen fra. Fordi den første fersken snakker om oppførselen din i livet generelt, siden det er et tilfelle der du ikke bør heve stemmen, når det å heve stemmen er skadelig for folk. Å heve stemmen i noen situasjoner indikerer for eksempel arroganse, slik noen mobber gjør når de hever stemmen for å vise at de er sterke og skremmer mennesker. Å heve stemmen i slike situasjoner var forbudt av det første verset, og derfor sa verset før det, Allah liker ikke enhver stolt arrogant. 18. Sura Luqman. I andre tilfeller kan det være nyttig for folk å heve stemmen, for eksempel å rope for å advare foreldre om at barnet deres er i ferd med å falle. Preposisjonen fra er ikke nevnt når de troende samles rundt sendebudet i andre vers. For det er ikke riktig at en troende hever stemmen i sendebudets nærhet. Uansett om det var et uttrykk for arroganse eller til og med for et nyttig formål. Her er høflighet viktigere enn å få noen fordeler. I Koranens sjargong gjør preposisjonen fra betydningen av den senkende moralen, mens uten den er senkingen fysiologisk. Siden kommandoen om å senke ens visuelle oppfatning kommer med preposisjonen fra, betyr det å ikke se på mennesker i en tilstand de ikke liker å bli sett. For eksempel, hvis du går nedover gaten, er det ikke riktig å stoppe ved et hus og observere dets innbyggere. Derfor snakker de 3 versene som gikk foran denne befalingen om reglene for oppførsel i nabolaget. Noen av dem, som ikke mediterte på Koranen, forklarte senkingen fra den visuelle persepsjonen ved å si, den troende må senke mellomrommet mellom de 2 øyelokkene sine litt når han ser en kvinne avsløre forbudte deler av kroppen hennes mens hun går på gaten. Denne tolkningen er feil fordi det forrige verset ikke handlet om syn, men visuell persepsjon.
Koranen skiller tydelig mellom øye og visuell persepsjon i mange vers, inkludert: Vi har gjort helvete til et passende sted for mange mennesker og fremmede vesener, de har øyne som de ikke oppfatter visuelt med. 179, Sura Al-A'raf. For å oppnå visuell persepsjon trenger mennesker øynene som medium. Noen har imidlertid 2 øyne og trenger å innse hva de skal oppfatte gjennom dem. De kunne ha brukt midlene for å oppnå et bedre resultat. De ser, men trenger å innse det de ser for å nå sannheten. Samme for verset som snakker om å senke fra stemmen fordi det ikke sa «senk» fra munnen din, men snarere snakker det om resultatet, som er stemmen, ikke middelet. Verset advarer deg om at sosial skikk klassifiserer det å rette blikket ditt på mennesker som ondt. Det er det eneste som er forbudt i Koranen om å se. Men hvis noen ikke er plaget av å se på ham, så tar du ikke feil. Selv om du ser på de forbudte delene av hennes kropp, så lenge hun med vilje avslører seg selv, vil hun bli straffet i det hinsidige, ikke du. Hvis vi fortsetter å lese de 30 versene, finner vi at det står: De bør beskytte kjønnsorganene sine. 30, Sura Al-Nur. Siden talen før og etter denne setningen er relatert til blikket, betyr det at menn må holde sine private deler fra blikket, nemlig penis, pungen og anus. Disse delene må beskyttes fullstendig, basert på typene beskyttelse av kjønnsorganene som er forklart i boken min, Det Trut Evprer in the Quran. Du har ikke engang lov til å bruke trange klær som beskriver omrisset av penis og pungen. Når det gjelder verset som kom etter dette verset, er det spesifikt for kvinner, å be de troende kvinnene om å senke seg fra sin visuelle oppfatning og beskytte kjønnsorganene deres. 31, Sura An-Nur. Kvinner her bør heller ikke krenke folks privatliv med upassende utseende. Dessuten er det ikke riktig for dem å bruke trange klær som viser detaljene i deres kjønnsorgan, nemlig vulva. Verset gjorde imidlertid saken mer detaljert om dem gjennom setningen, og ikke avslør deres verdisaker, som noen tolket som at kvinner skulle skjule smykkene sine for øynene. Andre hevdet at hun måtte skjule kroppsdelene der hun hadde på seg dette smykket. Sannheten er at begge disse tolkningene er feil, for de smykker, som halskjeder, ringer, armbånd og lignende, er det Koranen kaller smykker, ikke verdisaker. Det er han som har gjort havet egnet for deg til å spise ferskt kjøtt og ta frem smykker du har på deg. 14, Sura An-Nal. Eller hva de brenner i ilden for å få tak i smykker. 17, Sura Al-Arad. De 2 havene er ikke av samme natur. Og du tar frem smykker du bruker. 12, Sura Fatir. Derfor er den som er oppdratt blant smykker ikke dyktig i dialogens kunst. 18, Sura Al-Sukruf. I Koranens sjargong er verdisaker en ting, og smykker er en annen. For å forstå verdisakene må vi først forstå lommene, som er nevnt i samme vers som følger, og la dem dekke lommene med klærne sine. Denne setningen indikerer at å dekke verdisakene er å dekke lommene. Uttrykket, å ikke avsløre sine verdisaker, er nevnt 2 ganger i dette verset. Etter den første var tillatelsen til å dekke kvinners verdisaker, selv i trange klær. Etter den andre var folk, som fikk se disse verdisakene uten klær. Lommene på arabisk har flere betydninger, men de konvergerer alle til en betydning på slutten, inkludert bukselommen og alt som representerer en flathet mellom 2 fremtredende ting. Dessuten, i ordboken over språkstandarder, en dybdeanalyse av alle de språklige røttene som ordet lomme sannsynligvis er avledet fra, indikerer at de er relatert til graving og hull eller å samle og inneholde. Så, det som kan inneholde noe må være mer som et hull eller et tomrom, så det er plass til noe annet. Derfor relaterer alle betydninger til syvende og sist hullet eller mellomrommet mellom 2 ting. Selv i Koranens sjargong finner vi den samme betydningen i følgende vers, det Tamuds, som gravde steinene i dalen for å hugge den. 9, Sura Al-Fajr. En av dem sa, ikke drep Yusuf, og kast ham ned i gropen. 10, Sura Yusuf. Stikk hånden i lomma. 12, Sura An-Nam. Sett hånden gjennom lommen. 32, Sura Al-Qasas. Lomma her, hvis det ikke var et hull som alle lommene med klær, ville han ikke ha kunnet stikke hånden inn i den, for innstikket er mellom 2 fremtredende ting.
Derfor er kvinnens verdisaker rommet mellom brystene og mellom baken som strekker seg til hele vulva. Derfor er delene som skal dekkes baken, vulvaen, mellomrommet mellom dem og brystene. Områdene som er flate og ikke inneholder to fremtredende deler, som øvre bryst eller nedre del av ryggen, tilhører ikke verdisakene, derfor er det unødvendig å dekke dem. Ifølge Koranens jargong er det første elementet nevnt i en liste grunnlaget for å forstå resten av elementene, derfor er resten av kvinnens hulrom, slik som armhulen, øret, nesen, munnen og lignende, ikke tiltenkt etter dekretet om tildekking. Fordi vulvaen er den første delen av en kvinne nevnt i dette verset som er et kjønnsorgan, indikerer dette at ethvert hull ikke er klassifisert med hennes verdisaker med mindre det er et kjønnsorgan. Videre er vulvaen også nevnt på slutten av dette verset for å bekrefte at det utelukkende handler om kjønnsorganer. Følgende vers vil gjøre betydningen av verdisaker klarere. 1. Verdisakene er unike, og tiltrekker derfor oppmerksomhet. Vi har laget konstellasjoner på himmelen og gjort dem verdifulle for tilskuerne. 16. Sura al-Hir. Verdisakene her tiltrekker betrakteren på grunn av deres forskjell fra det som omgir dem. Derfor er en kvinnes hulhet ikke klassifisert som verdifull, bare det som er unikt og omgitt av noe svulmende og attraktivt. 2. For å skilles fra det som er flatt, vi har gjort det som er på jorden til jordens verdisaker, og vi vil gjøre det flatt som ørken. 7. 8. Sura al-Kaf. Enhver gjenstand over jordens overflate regnes som en av jordens verdisaker. Men når den dagen kommer, vil jordoverflaten bli flat og se ut som en ørken, uten vegetasjon eller livskilde. Derfor, siden underarmen, gymrus, benet og andre deler er flate og funksjonsløse organer, er de ikke klassifisert som verdisaker. 3. Å være et symbol på en forførende kraft, vår Herre. Du ga farao og hans følge, som kan føre folk på villspor fra din vei, verdisaker og penger i denne verdens liv. 88. Sura Yunus. Verdisakene som farao eide skilte seg fra penger, så konjunksjon skilte dem. Farao brukte disse verdisakene til å villede mennesker fra Herrens vei, og stolte på hvor alvorlig deres forfølelse og innflytelse var. De ligner på kjønnsorganene til en mann eller en kvinne, som har en betydelig innvirkning når de rettes mot å korrupte et samfunn. Han sa, din avtale er verdisakenes dag, og folket skal samles om morgenen. Så gikk farao bort og samlet midler for å blende, og så kom han. Samle midler for å blende, og still deg deretter horisontalt. De som streber etter overlegenhet har lyktes i dag. 59, 60 og 64, Sura Taha. Farao kalte den dagen verdisakenes dag fordi han ville samle alle sine midler til optisk illusjon, som var hans verdisaker, for å vise sin overlegenhet overfor mennesker. Tenk på verdisakene, hvor spesielle de er, og ikke finnes hos alle mennesker. Derfor er det ikke beinet i en kvinne som skiller henne fra en mann, men heller hennes private deler, som Koranen kaller verdisaker, som gjør det. Visste han ikke at århundrer før hans fødsel hadde Gud ødelagt den som hadde flere midler til krigføring og flere soldater enn ham. Så gikk han ut til sitt folk med sine verdisaker. De som ønsker livet i denne verden sa, å, ville vi ha det som Karun ble gitt, 78, 79 Sura al-Qasas. Karuns verdisaker var mange våpen og soldater. Se for deg den psykologiske tilstanden til en som ser Karuns verdisaker. Naturlig nok ville han ha ønsket å få det Karun hadde fordi verdisakene er fantastiske. En kvinnes hår kan ikke kalles verdifullt fordi når en mann ser det, er han ikke seksuelt opphisset, uansett hvor vakkert det er. I stedet er en kvinnes verdisaker som Karuns verdisaker ved at de er hvordan hun påvirker hvem hun velger.
De som krever at en kvinne skal dekke håret hennes fordi det er vakkert, har ikke studert Koranen, som skiller mellom skjønnhet og verdisaker i sin sjargong. En kvinnes hår, ansikt og så videre er vakkert. Dessuten har hver av fuglene, trærne og alt i dette livet sin egen skjønnhet, men Koranen forbyr en kvinne å vise sine verdisaker, ikke skjønnhet. Skjønnhet er nevnt i Koranen som følger: han har skapt storfene. Deres skjønnhet gjør deg glad når de hviler og når du slipper dem, dessuten hester, muldyr og esler å ri på og verdisaker. 5, 6 og 8, Sura An-Nahl. Han mente at utseendet til storfe mens de streifer rundt på beitene er et utseende av skjønnhet. Han nevnte verdisakene umiddelbart etter det, så du forstår at verdisaker er en ting og skjønnhet en annen. Siden en kvinnes verdisaker er en av hennes mest fremtredende midler til suksess i kjærlighetens verden, er ordet verdisaker også assosiert med hengivenhet i vers: O dere etterkommere av Adam, ta med verdisakene deres ved hver andaktsbegivenhet. 31, Sura Al-Araf. Jeg forklarte i boken min, Det trutt evprerinde Kuran, at hengivenhet har flere betydninger, inkludert andakt under bønn. En andakt som følger englenes arbeid i dette universet for å forstå dets lover slik at vi for eksempel kan gjennomføre vitenskapelige oppfinnelser. Derfor ber verset folk om å bevæpne seg med evnene som passer hver situasjon. Det råder dem til å ha de nødvendige forberedelsene for å gå inn i moskeen for menighetsbønn og passende utstyr for å gå inn i vitenskapelige laboratorier for å studere og oppdage. Verdisaker er altså midler som er tilpasset det spesielle målet som ønskes. For ytterligere å bekrefte de som er nevnt ovenfor, korrelerte Koranen verdisakene med typiskhet, ikke skjønnhet. Den som ble lurt til å tro at hans forurettet var verdifull, så det som typisk. 8. Sura Fatir. Det samlede resultatet av verdisakenes illusjon var typiskhetsillusjon. Det er ikke tillatt for deg å ha kvinner fra nå av, og heller ikke å erstatte dem med koner, selv om du liker deres typiske karakter. 52. Sura Al-Asab. Her er profetens forbud mot et fremtidig ekteskap, selv om han møtte kvinner som han beundret. Verset nevnte ikke deres skjønnhet fordi det som vanligvis tiltrekker en mann til en kvinne er hennes typiske karakter mer enn hennes skjønnhet. Hvis en kvinne har et vakkert ansikt, for eksempel, men hun har grunnleggende defekter i hennes kvinnelige deler, som Koranen kaller verdisaker, vil dette sannsynligvis være en grunn til å redusere antallet menn som vil tenke på å gifte seg med henne. Typiskheten deres betyr at verdisakene deres er fri for defekter. Det vil si at selv om profeten møtte en kvinne som hadde på seg anstendige klær, men klærne hennes beskrev for eksempel noen detaljer om brystet, som passet profetens smak, forbyr verset ham likevel å gifte seg med denne kvinnen. Han kan møte en unik kvinne med en skjønnhet han aldri har sett før, og hun tiltrekker ham dypt. Hvordan kan han avstå fra en fremtidig fordel eller nytelse som han ikke kjenner med mindre han ikke var forfatteren av tabuer i dette skriftstedet og ble befalt å avstå fra dem nøyaktig slik vi er befalt? Av denne grunn ble kvinnene i Paradise beskrevet som typiske, ikke vakre. De er typiske kvinner med utmerkede egenskaper. 70. Sura Ar-Rahman. Skjønnhet er mer til stede i dette livet enn typiskhet. Selv fuglen er vakker, og ingen jurist forbød folk å se på fuglen. Vi blir ved vers 31 for å fortsette å resitere det. De bør ikke utsette verdisakene sine bortsett fra det som er lett å oppfatte. Ordet oppfattet i Koranen har flere betydninger, men hver har sin uttrykksstil. Den tiltenkte betydningen i dette verset kom på samme måte i følgende vers: ikke nærm deg umoral, uansett om det er lett å oppfatte eller vanskelig. 151, Sura Al-An'am. Si, min Herre har forbudt umoral, uansett om det er lett å oppfatte eller vanskelig. 33, Sura Al-Araf. Dermed er betydningen av verset, de skal ikke blottlegge sine verdisaker unntatt det som er lett å oppfatte, at de kvinnelige organene som er nevnt må være dekket med klær. Det ville imidlertid om klærne var så stramme at de beskrev størrelsen eller formen på disse organene. Følgende vers støtter også det ovennevnte, de vet hva som er lett å oppfatte fra denne verdens liv. Reflekterte de ikke over seg selv? Reiste de ikke også slutten på de før dem?
7-9, Sura al-Rum. De fleste som lett å oppfatte fra dette livet fordi de ikke tenkte og ikke gikk på jorden for å studere og oppdage hva som vanskelig å oppfatte, som realiteten i dette livet. Den som ser på kvinnen som har på seg disse klærne, vet hva som lett å oppfatte fra delene hennes, noe som gjør at han kan få en idé om hva som vanskelig å oppfatte, som selve organet uten klær. Han har altså bare en idé om organet hennes bak klærne gjennom yttersiden av klærne. Men oppfatningen hans trenger ikke å være nøyaktig, siden han kanskje giftet seg med denne kvinnen etter det og oppdaget at kroppen hennes ikke var som han forestilte seg. Han kan for eksempel ikke se huden selv gjennom stramme klær. Når det gjelder vulvaen, det ikke riktig for betrakteren å oppfatte informasjon om den, så det ikke tillatt å dekke den til med tettsittende klær. Selv menn som har lov til å se en kvinnes verdisaker uten klær, får ikke se vulvaen hennes. Bare hennes partner har rett til å se hennes vulva, enten de gift eller lever en kjærlighetshistorie i henhold til islamske forhold. Når Koranen snakker om indirekte beskyttelse av de private delene, som å beskytte seg mot seksuell opphisselse som fører til bruk av de private delene til seksuell omgang, ekskluderte den spesifikt partnerne, som følger, de som beskyttende av hensyn til sine private deler, bortsett fra sine ektefeller eller konkubiner. 5-6, Sura al-Mu'minun. Jeg har bevist i andre bøker med rikelig bevis at preposisjonen for alltid gir en indirekte betydning i Koranen. Når det gjelder her, når verset snakker om direkte beskyttelse av vulvaen fra å se, utelukket det ikke noen. Hanne nevnt i verset som får se en kvinnes verdisaker blir vanligvis feil oversatt fra arabisk, spesielt den første han. Han oversatt som hennes ektemann. Mens det faktisk, ifølge Koranens jargong, han som hadde seksuell omgang med sin kone og deretter stoppet det av en eller annen grunn i lang tid, enten det etter avtale mellom dem eller ikke. Han ikke mannen hennes i vanlig forstand, så Koranen ga ham en annen tittel. Hvis vi går til slutten av samme vers, finner vi uttrykket, de bør ikke sparke slik at verdisakene deres som de skjuler, vil bli oppfattet. Sparkingen i Koranen består alltid av en bevegelse, så uttrykket, de skal ikke sparke, betyr at en kvinne forbudt å gjøre en eneste bevegelse hvis målet hennes å avsløre deler av hennes skjulte verdisaker. Å sparke her ikke nødvendigvis å sparke i bakken fordi verset ikke sa, de skal ikke sparke i bakken, og derfor det en hvilken som helst bevegelse, selv i luften. Siden den skjulte verdifulle tingen her korrelert med bevegelsen av bena, vulvaen av mange grunner, inkludert. 1. Han nevnte vulva i begynnelsen og slutten av emnet for å la deg forstå at alle verdisaker kjønnsorganer, slik at ingen vil si at neseboret, for eksempel, en av lommene som må dekkes. På den annen side anses å gjenta omtalen av vulvaen som en vektlegging av spesifikasjonens unikhet. Det vil si at det ikke nok at vulvaen skjules helt hvis kvinnen stille, men selv mens hun beveger bena. 2. Beskyttelsen av vulvaen nevnt i vers dens fortielse. Når det gjelder resten av verdisakene, var det tillatt å oppfatte noe fra dem lett, så de beskrives ikke som skjulte. 3. Forbudet her å oppfatte denne delen av verdisakene, ikke se den. Siden brystene og baken kan oppfattes, hva det forbudte å oppfatte? Bare vulvaen gjenstår. Mens hun beveger benet, det derfor feil at klærne strammer rundt en del av vulvaen hennes eller at denne delen blir blottlagt. Brystene kan ikke sees fordi de dekket med et plagg, men det mulig å vite form og størrelse fordi Koranen ikke krever at de helt skjult. Siden versene vurderer å dekke baken på samme måte som å dekke brystene, vil den delen som forbudt å dekkes med trange klær være vulvaen, som betyr at den ble gjemt før du beveget benet. Uttrykket, slik at verdisakene deres, som de skjuler, blir lovlig oppfattet, betyr at en kvinne kun holdes ansvarlig hvis hun bevisst strammer klærne rundt vulvaen. Å sparke her betyr at kvinnen gjør tilsiktede bevegelser som fører til at plagget som dekker vulvaen blir stramt, for eksempel å gjøre det under trening. Siden kvinnen har rett til å utøve sport, selv foran menn, bør hun dekke brystene og baken tilstrekkelig og insistere på streng dekning av vulva slik at plagget ikke blir stramt. På den annen side ikke bevegelsene til armene forbudt selv om de lar plagget være stramt rundt brystet. Konklusjon 1. Beskyttelse
Det å skjule kjønnsorganet fullstendig for ikke å gi noen informasjon til personen som ser på, enten det et mannlig eller kvinnelig organ. 2. Persepsjon. Kvinnen må dekke brystene, sulcus intermammarius, seteballen og setespalten helt, selv om klærne stramme. Når det gjelder øvre bryst og øvre bakdel, det ikke nødvendig å dekkes hvis de flate og ikke har sulcus intermammarius eller gluteal spalte. Når det gjelder de resterende delene av kroppen, det tillatt å eksponere dem uten klær foran folk. Anta at en kvinne ikke har funnet klær som dekker akkurat de delene. I dette tilfellet vil hun måtte ta flere forholdsregler ved å dekke dem mer til for å sikre at de ikke blir eksponert under en bevegelse, for eksempel. Fordi verset her snakker om minimum, det ikke tillatt, ikke en millimeter mindre enn denne grensen. Men hvis vi går lenger enn å snakke om minimum til maksimum som Koranen foretrekker for kvinner, vil vi studere følgende vers. O profet, fortell dine koner, dine døtre og de troendes kvinner at de skal legge delene av ytterplaggene deres tett sammen slik at de dekker mer. Det det minste som kan gjøres for at de skal bli kjent og ikke bli fornærmet. 59. Sura al-Asab. Talen her rettet til Muhammed som en profet, ikke en budbringer. Det betyr at den som ikke tar dette rådet, ikke trues med straff i det hinsidige. Jeg forklarte det i detalj i boken min. Koranen forbyr å betrakte profetens oppførsel som lov. Dessuten versene som nevner hensikten med kommandoene svært få generelt, og dette verset et av dem, hvis formål slik at de skal bli kjent og ikke bli fornærmet. Det vil si at kvinnen ikke forpliktet til å bære kjolen nevnt i dette verset spesifikt, men hun kan oppnå det nevnte formålet med hvilken som helst klær så lenge den følger tradisjonene i samfunnet hennes. Siden Koranen passer for enhver tid og sted, har versene hvis detaljer ikke passer til alle tider og steder, blitt formulert for å la deg oppnå deres formål på den måten du finner passende. Den siste setningen i verset betyr at kvinnen på profeten Muhammeds tid hadde på seg dette ytterplagget slik at hun kunne bli kjent og ikke bli fornærmet av mennesker. Å kjenne henne betyr ikke å vite navnet hennes, men hvilken sosial klasse hun tilhører. Følgende vers bekrefter denne betydningen. Utmattelsen etterlater et spor i ansiktene deres, tydelig på utseendet deres. 29. Sura al-Fat. Kriminelle kjent på utseende. 41. Sura al-Rahman. Som du ser, korrelerer handlingen med å vite med utseende, for eksempel noe i ansiktet. Det betyr at kunnskap gjennom ansikt, klær eller lignende. Betrakteren vil vite om hun tilhører klassen av anstendige kvinner som bærer klær som følger samfunnets tradisjoner, eller om hun tilhører den lavere klassen av kvinner som kun bærer den minste lovlige kjolen nevnt i Sura al-Nur. For de som har klær som bare matcher minimumet, det naturlig for noen samfunn å ikke anse dem som overklassen. Selv om minimumet ikke bryter med islamsk lov, det sosiale synet annerledes. En anstendig kvinne vil ikke høre folk snakke om hennes eller hennes handlinger slik at hun ikke blir fornærmet. Koranen oppfordret kvinner til å kle seg i det som følger samfunnets tradisjoner. Men hvis kvinner krenket dem, ville de ikke bli straffet i etterlivet, siden de hadde på seg minst det minimum som nevnt i Sura al-Nur. 4 al-Munir.